Hallois folkens, dette blir en kort video hvorav jeg bare ønsker å fortelle dere alle at det blir faktisk enda en stream, men denne gangen så går jeg over, og jeg tror dere forstår hvor. Det er altså på min Twitch, søk bare opp navnet Lady Koppangen, som er det samme som YouTube, så ses vi om noen få strakser, håper jeg. Hjertelig tusen takk for alle dere som allerede har sett på mine nattestreams. Min døgnrytme er litt snudd på huet, men er forhåpentligvis på vei til å bli bedre. Jeg håper at vi ses. Ikke glem å gi en follow der på min Twitch-kanal, så ses vi. Fremdeles take care og ha en god morgen alle sammen. Ha det bra. Hei hei. Goodbye.